President, på direkte utfordring her så har også jeg lyst til å si at Høyre ønsker å utvikle dette landet, ikke reversere tidligere vedtak, sånn som denne regjeringen i stor grad holder på med. Så da kan representanten Sande og Sandtrøen ta med seg i sitt videre arbeid. Samtidig så vil jeg tro at luftfarten vil utvikle seg mye i året som kommer, og vi skal følge godt med på akkurat da, for denne utviklingen som vi nå ser i forhold til fornybare energikilder på fly, der vil jeg tro at kortbanenettet vårt vil spille en vesentlig rolle i denne utviklingen her, og jeg håper at vi i fellesskap kan være enige om at vi vil prøve å løfte både Norges rolle som testarena i denne situasjonen her, da kan bidra til å utvikle næringslivet vårt. Og til slutt, når det gjelder Stord, så er det sånn at Stord flyplass har ikke hatt ønske om å komme inn på fotrutene før nå i det siste, og jeg skal være den, så er jeg glad for at vi har nå fått det til etter mye press, også fra opposisjonspartiene. Men jeg må si, jeg er veldig skuffet over at en ikke ser nødvendigheten av å sørge for et tilbud mellom nå og frem til fotrutene er på plass. Da kunne regjeringen ha gjort i forbindelse med revidert budsjett. Takk, president.